Vi skal bette en øienstikkernympha. Jeg bruker en Arex Traditional Nymph, krok 8. En kjempefly vekst tråd. Genille, grønn. Dette er da polygenille. Jeg skal ikke implanere, så det er ikke flyte på en gang, men det er fargen som er veldig fint på den her. Bette en tråden midt på. Surren i veien her, det første genillen her, det er kun for å bygge kropp. Her kan den også ha et blylag. Jeg gjør det på noen, de lager litt mørkere for å skille dem. Tilbake, midt på. Litt lim bakpå her, kjem tilbake til det senere koffer. Genillen, snurren, jevne tørn. Tilbake til limet. Dette er for at du kan sitte fast der, så du kan snurre seg bakover igjen. Samme veien tilbake. Da får jeg en fyldig, men lett bakkropp. Jeg skal fortelle etterpå hvorfor jeg vil ha det. Surre fast den her, og nå vil jeg ikke ha noe tjukkelse her, jeg vil ha at det skal være kontrast mellom tjukt og tynt. En stor rapphønefjær, helt nederst på skinnet. Der er lengst fiber. Litt inn med tuppen. Bakhåret for hver runde. Fibra kan godt faktisk være lenger enn bakkroppen. Det kommer jeg også tilbake til. Svart genille. Dette er da type bomullsgenille, mikrogenille på små montana. Bette på med 8-tall frem på her. Det skal bli øya. Dubbing, samme som bakkroppen. Her er litt lysere nå, men det er fordi at dette er fly right. Den blir litt mørkere når den blir bløt. Kan godt bruke ekorndubb, haredubb, hva som helst. Lettere å få til fylje til det her da, men det blir en litt tettere. Med den her. Det jeg ønsker å få til her nå, det er litt markant bredde på hodet. Og knut. Nå skal det bli kontrast. Hode, det blir bløt, det blir mørkere. Kan jo koste på noen sjatteringer. Ryggen på. Det finnes hovedsakelig tre nymfer for å holde seg til på øyenstikker. Det er en litt større en, som er kortere fota, og den er veldig vanlig å se i boksen til folk. Og så er den brun ofte, den her er oliven. Den er litt mindre, en 8-nymfekrok er perfekt.
Fotene lenger på den. Du kjenner at den på fotene faktisk på ordnaden går helt bakom bakkroppen. Veldig stor kontrast med bakkropp og hode. Og så har vi den libellenympha som veldig bevegelig. Helt og helt annen flue og fisk. Den flue her skal være lett. Fordi den har to måter å bevege seg på. Den står helt i ro, bare nesten og hovre. Da skal ikke være tung og dett ned. Ikke noe blykule så dett ned sånn. Skal stå i ro. Og så svømmer den rolig fremover. Og så fyller den seg selv med vatten. Og så tar den et ordentlig angrep. For det et rovdyr. Derfor er den her fint. Våren, graskanta. Du ser fisken går langs graskanten. Du kan kaste ut i god tid før den kommer. Vent uten til båten. Antar fisken med nærmest, så kan du ta et drag på den. Svømmer den rolig, ha den i ro, nytt drag. Stor fisk, stor flue.